Jeg heter Åge Hareide. 62 år. Kommer fra Bono i Molde i Norge. Skal trene det danske landslaget. Jeg debuterte mot Danmark. Da spiller jeg faktisk mot Morten Olsen. Helst 80-talsmusikk fra England, for det var den vi lyttet mest til når jeg spilte der borte. Og der det mange, mange flotte band og flott musikk fra den tiden. Der var også noget med, der var en dansk kunstner imellem. En dansk kunstner, Hanne Bohle, liker jeg også. Han er på en måte soul-dronningen i Norden. Det har med fisking og fanging av hummer og krabbe og kreps. Jeg har alltid gjort det i Mollefjorden hjemme, da. Så det kommer jeg til å fortsette med. Det er ingenting som er som en god hummer. Ja, jeg skåret i 82 når Mikael Auder debuterte. Da skåret både han og jeg. Vant vi mot Danmark 2-1. Jeg har faktisk, jeg tror jeg bytte med Preben Elskjær første gang, og Søren Lerbys trøye den andre gang, når vi møtte Danmark. Vi har to ganger i to trøyer jeg har hjemme. Ja, det er morsomt at du blir kalt opp etter hjemstedet ditt, men det var faktisk, det er et slektsnamn. Altså, de fleste som bor på det stedet heter det samme som stedet. Det er jo fantastisk. Tenk hvis folk heter København her i København. Ja, Ken Follett sin trilogi av det siste jeg leste. Fordi jeg liker historiske romaner. Han skriver jo familier inn i verdenshistorien, som er på en fantastisk måte. Og det er riktig interessant å anbefale for mange å lese den.